Mange små norske kommuner opplever at innbyggertallet synker, men i en liten fjellbygd i Valdres så peker pilene oppover igjen, takket være nyskapning. Og Ane, min kollega, hun tok turen opp til Oppdalsbygda. I mange bygder har folketallet sunket sakte, men sikkert i flere år, og den negative utviklingen er en stor utfordring for mange norske kommuner. Men her i Vang har de klart å bremse fraflyttingen ved å blant annet ansette en innovasjonsminister. Stå sånn, ja. Hallgrim Rogn er innovasjonsminister i Vang kommune i Valdres. En jobb han fikk da kommunen skjønte at de måtte gjøre noe for å få folk til å bli i bygda. Det med landbruket og gardsdrift, det har liksom mange arbeidsplasser som vært borte der, og da har ikke klart å fylle på. Og mange ungdommer reiste ut, og vi hadde kanskje ikke jobb å gi til alle som ville tilbake. Derfor fikk Innovasjon i oppdrag å tenke nytt. I dag går næringslivet i Vang bedre enn noen gang, med teknologibedrifter, en voksende byggenæring og et blomstrende kulturliv. Vi jobber jo hver dag med den attraktiviteten, da, at det skal være attraktivt å satse her, at det skal være attraktivt å bygge seg en bolig, at det skal være attraktivt å flytte hit og liksom ta steget, da, komme til Vang. Kommunen kartlegger nå gårder som er blitt fraflytta for å få dem bebodd igjen. Og Lennart, som driver et forlag, har akkurat kjøpt en gård i Vang. Da han og kona skulle flytte fra Bergen og ut på landet, skilte Vang seg ut fra andre bygder. Det var liksom veldig stor forskjell på det at du kommer, og så blir du møtt av noen som sier dødskult. Vi har lyst til å få dere opp, og vi strekker oss for å tilrettelegge for det. Altså, det var alt for meg, da. Også innbyggere fra andre land forteller om en kommune som tilrettelegger, som Sara fra Etiopia, som driver egen kafé. Har du fått mye støtte av menneskene som bor i Vang? Ja. Ja. Med litt mobber, og når jeg vil komme inn og begynne her, jeg har fått god hjelp. Mange små utkantkommuner sliter spesielt med at ungdommen ikke vil bli. Men ungdommene vi treffer, forteller om en bygd som er opptatt av dem og fremtiden deres. I Vang er jeg alltid opptatt av å skape en del nye arbeidsplasser, som til ungdom, og lærlingplasser. Der jeg skal bo. Jeg skal ikke bo noen annen sted. Hvis jeg hadde bodd i Oslo, så det hadde ikke passet for meg. Dere er stolte av å være fra Vang? Ja, veldig. Det er et ekstremt samhold i Vang. Det er det ingen tvil om. Vang har nå rundt 1600 innbyggere, og etter at Innovasjon startet, har det blitt 100 flere med høyere utdanning. Vi prøver jo her i Vang å gå foran og vise hva som er mulig å få til på små plasser. Og det er ikke det. Vi har ingen fasit, men vi deler alt vi driver med her hvis noen vil høre. Og det gjør vi. Jeg tror Vang sleit på samme måte som mange andre, fordi det ikke ble satt på dagsordenen og ikke pratet om. Altså, man gjorde det man alltid hadde gjort, og det funker for veldig mange, det, men det førte til en jevn nedgang. Så det måtte settes på dagsordenen og prates om, og gjøres noe. Ja. Og så skaffet dere da denne tittelen innovasjonsminister. Hva gjør du som innovasjonsminister? Nei, jeg gjør jo litt av hvert, da. Altså, vi er to stykker i Innovasjon. Det er en næringsutvikler som jobber hver eneste dag for at næringslivet skal utvikle seg og vokse og kunne tilby arbeidsplasser. For det er jo selvfølgelig viktig. Og så driver jeg som innovasjonsminister med alt annet, da. Ja, det er alt fra å snakke med dere nå til å jobbe med boligmarkedet. Ja, vi tar litt ansvar for møteplasser, har litt fest og litt introduksjon for nye sambygdinger. Kjører vi litt ut på Facebook og sosiale medier og så videre. Så ja, det handler om å vise verden at Vang eksisterer. For vi som er her, vi trives og har det bra. Men hvis vi skal vokse, så må også noen andre få vite om det. Ja, altså, som vi var inne på, Hallgrim, så har dere jo klart å bremse denne negative utviklingen med fraflytting fra Vang. Men på hvilken måte så merker dere endringer i bygda deres? Hva skal man si? Det dukker stadig opp nye fjes her. Enten det er heimflyttere eller helt nye fjes. Så
så virker det som at grendene på en måte omfavner og tar tak. Og Lennart, som du pratet med i reportasjen, var det jo andre dagen de var i huset sitt, så banket det på en nabo og sa at du skal være med på korpsøving. Nei, ikke på korpsøving, på korøving. og så sa han, ja, han hadde jo faktisk hatt en liten drøm om å synge et kor, så da ble han med i mannskor, og der har han vært med siden, ikke sant? Så det handler litt om, ja, Vangstellingen ønsker naboen sin godt, og ønsker at grenda skal blomstre, og at både kommunen og regionen skal klare seg, da. Og da, det forplikter helt ned på det personlige nivå, så jeg opplever at Vangstellinger er åpne om dagen, da. Men så trenger man også et velfungerende næringsliv. Hvordan er det med næringslivet i Vang? Det er mye større variasjon enn det var for 10 år siden. Vi har mange av de tradisjonelle næringene som har tatt store steg, satsa, investert utrolig mange millioner, og ja, både tjene penger og tilbyr arbeidsplasser. Så det er utrolig flott. Og samtidig så har vi fått et miljø for kultur og kreative næringer, med rockefestivalen vår Vinjerock som en god motor, og et kontorfellesskap med, ja, rundt 15 bedrifter, og alt fra store til enkeltpersonforetak, som har et miljø og kan sitte og jobbe og tjene penger, ja, sammen. Ja, så var det jo sånn at noen av de ungdommene jeg traff da jeg var der oppe, de sier jo at de merker at Vang er en kommune som satser på dem, og at de kunne tenke seg å bli i Vang. Men hvilke råd har du, Hallgrim, til andre norske små utkantkommuner som sliter med fraflytting? Nei, altså, vi må begynne med å snakke om det, at det er slitt med, hva kan vi gjøre? Og så er det jo ikke noe fasit, vi gjør de tingene vi har tro på, men andre ting kan fungere andre plasser. Så man går fra å snakke om det, da, til å faktisk gjøre noe, og ting gjør seg ikke selv. Da. Sånn at her er det organisert gjennom innovasjon, og det arbeidet vi gjør, men det kan være andre måter, andre plasser, men så må man gjøre noe. Altså, vi jobber hver dag, og vi har jobbet hver dag siden 2011 for å få til vekst i Vang, ikke sant? Så det holder ikke bare å snakke om det og tenke på det og bekymre seg over det. Man må også gjøre noe, og det må organiseres på en eller annen måte, og det er ikke gratis. Vi er billig i drift, men vi er på en måte, ja, vi må ha lønn, ja. Så. Tyskland og Nederland er giganter og erkerivaler i europeisk landslagsfotball. Og i går så sto Orange Revansj på programmet. Nederland tapte